Navarsete, vær så god. Takk, president. Det blir mye trim i dag, spesielt for de av oss som også har gått rundt juletre tidligere. Mitt spørsmål går også til forsvarsministeren. Senterpartiet har advart mot regjeringen og Arbeiderpartiet sin avgjørelse om å legge ned Andøya flystasjon som et historisk feilgrep. Investeringskostnadene for ny base skulle ifølge regjeringen komme samlet på 3,5 milliarder. Ikke for P8-flyet, men den samlet. Det er allerede nå klart at det blir nesten 1 milliard kroner mer. Nå er det også kjent at forsenking av arbeid på Evenes gjør at innfasing av det nye P8-flyet må skje en annen sted. Altså at basen på Evenes ikke kan brukes til dette. Og det er nevnt flere baser, mellom annet Bodø, Andøya og Gardermoen. Til liks med rapporten som om alliert mottak, som aldri kom fra regjeringen, har også avgjørt om hvor innfasing av nye P8-fly skal skje, har teket sin tid. Og det er jo kjent at synfaring på basene er gjort for ganske lenge siden. Vi vet jo også at det andre skjer i sjøen, blant annet så driver han og flytter rundt på en hangar. Vi vet at det er ikke klarlagt hvordan en skal lagre ammunisjon. Det er mange ting som ikke er klart, og det vil bety økt kostnad og forsenkinger på Evenes. Og da reiser det seg jo spørsmål hvordan en skal løse situasjonen i den tid fremover. Det er jo også selvsagt at når en har investert 30 milliarder på Andenes, så blir det litt rart å tenke seg at en skal bare bruke noen få milliarder for å få opp en tilsvarende base på Evenes. Selv om det er lenge siden de midlene var lagt i på Andøya. Mitt spørsmål til forsvarsministeren er: mener ministeren at å fase inn de nye P8-overvakingsflyene handler om operativ drift, og vil han dermed følge tilrådingen fra Luftforsvaret når den da en gang kommer på hans bord? Statsråd Bakke Jensen. Ja, president, her var det mye å ta tak i. Det er sånn at kostnadsoverslaget for Evenes totalt var på 4,2 milliarder. I dag, i 2019-kroner, vil det være 4,34 milliarder kroner. Sånn at det er 3,8 som representanten opererer med, vet jeg ikke hvor hun har ifra. 4,38 er også godt under den styringsrammen som er satt av for Evenes utbygging. Så er det riktig at en eventuell forsinkelse vil gi oss utfordring når vi får P8-flyene over. Dette er en kapasitet som det er viktig at vi får over. Det er en kapasitet det er viktig at vi får satt i operativ drift, rett og slett for at aktiviteten rundt oss, president, er større. Det seiles mer hos naboene. Vi er avhengige av å få en så god situasjonsforståelse som mulig. Jeg har ikke fått tilrådninger fra Forsvaret enda om hvor man eventuelt vil ha de maritime patruljeflyene, P8-flyene, når de kommer midlertidig før Evenes er klar. Men jeg har sagt at jeg vil følge den faglige rådgivningen om hvor man skal operere de flyene. Her er ingen fra min side, ingen prestisje i forhold til hvilke rullebaner man skal bruke eller hvor de skal stå. Det er et kompetent miljø på Andøya i dag som driver denne operasjonen. Det kan godt være forsvarssjefen sier at det lureste er å gjøre det fra Andøya. Hvis det er svaret hans, ja, så finner det helt naturlig å være enig med forsvarssjefen at vi skal drifte det fra der vi drifter det best. Det er den operative kapasiteten som er viktig her, president. Navarsete. Jeg takker for svaret, president. Og det er jo veldig bra å høre at ikke prestisje skal gå føre fornuft, da, forhåpentligvis, uansett hva det svaret måtte bli. Tidligere forsvarsminister Søreide, hun lovet i 2017 at det skulle settes i verk tiltak for å ta i vare det tilsette på Andøya, som da forsvarsministeren med rette sier gjør en veldig god jobb og har gjort det lenge. De tiltakene har en jo ventet på og ventet fremleis, og tid begynner jo å renne ut for at Norge skal evne å sikre det viktige bidraget vi har til NATO i nord. Norge er som kjent NATO i nord, og aktiviteten som vi har med MPA er viktig. Når vi ser både kostnadssprekk og forsenking av basen på Evenes, så gir det grunn til uro. Kan forsvarsministeren si hva som er planen for ikke å svekke aktiviteten på MPA når den ser at både kostnad og tidsskjema vil sprekke etablering av den nye basen på Evenes? Statsråd Bakke Jensen. Litt mer konkret. Ja, president, det er litt vanskelig å være konkret når jeg skal svare opp for en kostnadssprekk som jeg ikke kan se er der. Det er nå den ene siden av saken. Den andre siden av saken er at forsvarssjefen har adressert at det er utfordringer, ikke bare på Andøya, men Luftforsvaret står altså for en
står i en veldig endring. Vi skifter ut omtrent alle kapasiteter. Vi har bevilget ekstra midler til forsvarssjefen som han kan bruke for å, som tiltaksmidler for å få folk til å stå lenger og for å skaffe tilgjengelig kompetanse for å drifte de kapasitetene. Så han bruker sin utnevnte, altså sjefen for luftforsvaret, til å gjøre de her grepene. Så vet jeg det har vært en diskusjon rundt hvordan tiltakene skal settes inn. Skal det være på et generelt grunnlag for alle som jobber der, eller skal det være for de kapasitetene man trenger? Det, mener jeg, president, er et spørsmål mellom arbeidsgiver og arbeidstaker, og det er altså forsvarssjefen som styrer de midlene. Navarsete. Takk, president. Senterpartiet har stått på for å kartlegge fakta i denne saken, og det vi holder frem med på vegne av norsk forsvarsevne. Vi ønsker å ha et troverdig forsvar som følger forpliktingene våre til NATO. Forsvarspolitisk talsmann fra Høyre gikk ut i nordnorsk debatt og sa at USA skal operere fra Andøy frem til Norge sine MPA er på plass. Dagen etter prøvde han å gå tilbake på sitatet, men det er jo tydelig her at noe skurrer. Senterpartiet oppdager av at det norske MPA-miljøet blir tikk på alvor. Vi har sittet i et fagmiljø som har prøvd å løfte fakta i saken, men som har vært oversett av forlikspartnerne. Luftvern var et av hovedargumentene for at MPA skulle flyttes fra Andøya. Derfor vil jeg spørre forsvarsministeren om amerikanerne, om USA, som ifølge da Elvenes skal operere uvisst hvor lenge egentlig. Vi vet ikke nok om hvor tid basen på Evenes er ferdig. Har de med seg luftvern, president? Statsråd Bakke-Jensen? Nei, president, per nå er det ikke luftvern på Andøya. Men det bør være, særlig hvis det er sånn at man grave frem fakta for å skape en troverdig fremstilling av hvordan situasjonen er, så er det vel antagelig sånn at det ikke er store gravejobben man skal gjøre for å oppdage at situasjonen, trusselbildet, har endret seg ganske radikalt de siste årene. Det er også sånn at det står presisjonsmissiler på grensa til Norge med en rekkevidde som gjør at de kan dekke de fleste basene våre. Det er begrunnelsen for at vi nå har sagt at vi er nødt til å forsvare basene med luftvern. Det er også begrunnelsen for at vi i et kostnadsbilde sier at det er billigere å forsvare en base som å forsvare to. Det er begrunnelsen for det kostnadsøkningen på Andøya. Og så er det sånn at når Evenes står ferdig, så skal den kunne forsvares av luftvern, rett og slett, for da får vi en tryggere drift av de kapasiteter vi har. Navarsete. President, statsråden sa det selv. Nå står det missiler klar på grensa. Hvordan kan det da være mulig at den kan drifte MPA fra Andøya uten luftvern? Når det ikke var mulig, hvis vi går tilbake til diskusjonene som Arbeiderpartiet og regjeringen hadde for etter hvert et par år siden. Det synes jo som at risikoen og faren det har øket. Men snakk om luftvern, det har vært liksom borte på vegen, president. Og det var derfor jeg stilte spørsmål, for vi vet jo at USA har ganske ofte tokt fra Andøya. Vi vet at norske MPA-fly selvfølgelig flyr så godt de kan, selv på de noen eldre fly, så gjør det en fantastisk jobb ifølge NATO, der jeg møter som parlamentariker rett som det. Så jeg vil stille spørsmål igjen. Når vi ikke vet hva tid det skal flytte fra Andøya, er ikke det viktig nå i dag å få plass der luftvern i fort? Statsråd Bakke-Jensen. President, da vi hadde en diskusjon, da jeg diskuterte det her med representanten Navarsete sist, så var det for at hun benekte at man trengte luftvern til MPA-kapasiteten. Da skulle MPA-kapasiteten, hvis trusselen ble så høy, trekkes sørover. Vi har sagt at det er Forsvarets operative hovedkvarter som disponerer de her kapasitetene. Det er dem som tar risikovurderinger. Og Forsvarets operative hovedkvarter sier at ved å ha en base skjermet med luftvern, så vil man kunne operere MPA-kapasiteten lengre ut i tid, og man har større fleksibilitet, og vi vil da skaffe oss en bedre situasjonsforståelse i det som da vil være en farlig situasjon. Det at vi ikke har luftvern på basen nå, nei, det er for at vi har gått fra en situasjon der det ikke var regnet for å være veldig sannsynlig, til en situasjon der faren har øket,
Og vi derfor har bestemt oss for at vi må ha luftvern også på Evenes. Dette har jo også vært en del av den behandlingen, kostnadsøkningen på Ørland, der man har måttet økt sikkerheten. Noe som har vært tatt gjennom Stortinget og bør være velkjent.